så skal vi ha klar da for neste innleder. Og det Kristoffer Ringnes Klyve. Du nestleder i Framtiden våre hender. Og nå blir det en aldri sliten urframføring, og det veldig stolt av. De som har følt nyhetsbildet de siste døgnene, de har sikkert fått med seg at Framtiden våre hender har gitt ut en rapport om avvikling av taxfree-ordningen, og den utarbeider samfunnsøkonomisk analyse. Så vi veldig glad for at dere valgte å presentere innholdet på vår klimafrokost, og da ordet ditt. Jeg kan sende den tilbake igjen. Vi veldig glad for at dere hadde dette arrangementet her, for da slapp vi å lage et eget lanseringsarrangement. Og da fikk vi lov til å presentere dette her i en sammenheng som vi opplever som veldig, veldig relevant. Det som vi skal komme litt inn på, på en måte oppdraget og hva vi har bedt samfunnsøkonomisk analyse se på, og gå ganske fort forbi dette som egentlig Borgar og Holger har vist ganske kjapt, bortsett fra at dette her sier noe om på en måte prognosene i, eller forventningene til økning i luftfarten fremover. Et annet bilde som sier noe om hvor mye nordmenn faktisk flyr, er på en måte denne oversikten over de 25 mest trafikerte rutene i Europa. Der er vi stolt inne med 5 strekninger fra Oslo Lufthavn Gardermoen, og Oslo, eller Gardermoen Værnes er helt oppe på 6. plass. Husk at vi er 5 millioner mennesker i dette landet, og jeg vet ikke, husker ikke helt hvor mange 100 millioner det bor rundt omkring i Europa, men det er vel en 500-600 som da flyr relativt mindre enn oss. Det er bare Malta, Island og en sånn øystat til som har flere årlige flyreiser per innbygger enn oss. Så hvorfor er vi opptatt av dette med taxfree? Altså vårt utgangspunkt er på en måte dette med klima, som flere har snakket om, og at alle, altså hvis vi skal klare å løse klimaproblemet, så må alle sektorer kutte utslipp. Det er ikke sånn at en annen sektor kan si nei, alle andre må kutte, men vi må fortsette som før. Der opplever jeg litt at luftfarten er, men vi har også møtt det samme argumentet egentlig på alle andre sektorer. Når vi snakker sånn sektorvis, så vil alle liksom ha gode argumenter. Jeg tenker at for eksempel matproduksjon har litt bedre argumenter for særordning enn særlig internasjonal luftfart, da, og særlig en økning fra et toppnivå, som er det som er liksom planen Norge har i dag. Da må vi se på alle virkemidlene, og holde greit en god oversikt over hvilke som er relevante der, og jeg skal da bare konsentrere meg om denne taxfree-ordningen, som er veldig spesiell. Dette her er en sånn representativ oppslag for hva som kan komme til å skje dersom noen skulle finne på å tukle med denne ordningen. Denne mannen her, Øyvind Korsberg, er fra da et parti som har hovedkontor rett ut av vinduet der, så hvis dere kan se det. Det her er ikke noe unikt, det var et av de første treffene som dukket opp på Google. Det vanlige argumentet er da at hvis vi gjør noe med akkurat taxfree-ordningen, så er det akkurat disse småflyplassene som forsvinner, og at det er en direkte 1-til-1-sammenheng. Det andre argumentet som ofte kommer er at ja, hvis vi fjerner taxfree-ordningen, så handler bare folk alkohol og tobakk i utlandet i stedet for, og vi får veldig fulle bagasjehyller i stedet, og det vil ingen ha. Det handler om liksom hva man snakker om. Altså når vi snakker om taxfree-ordningen, så snakker vi også om på en måte kvoten for avgiftsfri innførsel av alkohol og tobakk. Ikke sant? Det er det som er poenget. Det å, om det på en måte selges på Gardermoen eller et annet sted, er på en måte ikke det viktigste, men det som da denne rapporten har beregnet, er på en måte gevinsten per flypassasjer ved å kunne innføre eller kjøpe så mye avgiftsfri alkohol og tobakk. Den er tilsvarer ca. 350 kroner per billett. Når vi vet hvor billig noen flybilletter er i dag, så skjønner alle at det er et betydelig tall. Det som vi altså har gjort i Norge er at vi har koblet dette, altså taxfree-salg på blant annet Gardermoen, med dette, altså kortbanenettet her representert ved Ørsta-Volda flyplass på Østlandet. Det er omtrent like logisk som å si at vi skulle koblet liksom salg av popcorn på norske kinoer til veibygging i Nord-Norge. Altså, det er ingen på en måte nødvendig sammenheng mellom det. I tillegg så ville da, når du gikk ut av kinoen, så ville du obligatorisk bli sluset gjennom en diger sånn popcornutsalgbutikk.
med liksom ganske tung markedsføring, og du kan kanskje klare å gå utenom hvis du går en liten sånn omvei på siden, men og så er det popcornet på en måte fritatt for den nasjonale popcornavgiften. Som vi da ikke har, så vidt jeg vet. Men i hvert fall, det er ingen sånn, det må ikke være sånn, det hovedpoenget. Avinors inntekter ser slik ut, og som vi hørte før, så, så er taxfree utgjør ca. 2,5 milliard av de inntektene, men det er bare litt under en fjerdedel. Så der ser vi allerede at dette er den nødvendige, liksom koblingen begynner å rakne litt. Altså det er ikke sånn at dette er det eneste Avinor lever av, sånn som man noen ganger kan få inntrykk av i den debatten. De andre tingene er da mot trafikkinntektene, som er da de avgiftene flyselskapene må betale for å få lov til å bruke flyplassen, og som da egentlig er en avgift som overføres på passasjerene. Det er noe annet da enn den flypassasjeravgiften som Holger snakket om helt til slutt her, som er da noe som går rett inn til statskassen. Den andre store inntektskilden til til Avinor er jo da andre salgs- og leieinntekter på flyplassen. Og alle som har kjøpt, prøvd å kjøpe seg en baguett på Gardermoen, de skjønner liksom hvorfor det her er et høyt tall. Litt over 3 milliarder. Så, og dette her, men det tallet her er jo også ganske stort. Og egentlig begge disse tallene her, det er ganske mye penger. Det er 5,5 milliarder kroner som er på en måte ikke egentlig nødvendig for å kunne ha flyplasser. Altså, alle, altså, litt sånn kiosksalg er kanskje greit å ha, men du må ikke ha et sånt, altså, flyplassene må ikke være store kjøpesentre. Det er ikke det som er liksom hovedpoenget mitt her i dag, men, det, men poenget er å vise at det er ganske mye penger. Så derfor så er det da noe som heter Travel Retail Norway, som driver veldig med det salget, som kan da leie inn AP-toppene Bjarne Håkon Hansen, som nå jobber i konsulentselskaper, og nå husker jeg ikke hva det konsulentselskapet heter, Kruse Larsen heter det nå. Og Torstein Rudihagen, som er tidligere statssekretær i Samferdselsdepartementet, han jobber nå for Travel Retail Norway, og prøver å måtte fortelle denne historien om at nei, hvis vi ødelegger tax-free, så forsvinner alle de stakkars småflyplassene. Så da fikk de i dette oppslaget, handler om da, hvordan Bjarne Håkon Hansen skrev et saksframlegg på vegne av, eller sånn, han sendte opp noen innspill til rådmannen i Røros, som dette her er noe som du kanskje vil tenke på når du skal skrive saksframlegg i formannskapet, om å gå inn i en allianse av kommuner som har disse småflyplassene for å kjempe mot en endring i taxfree-ordningen. Blant annet når det blir foreslått og diskutert på for eksempel Arbeiderpartiets landsmøte. Så her er det ganske store økonomiske interesser som ønsker at den på en måte, popcorn-koblingen skal fortsette. Ok, så denne rapporten som vi har fått laget av, den har da denne problemstillingen. Altså, hvis vi gjør noe med denne ordningen, hvilke effekter kan det ha? Og det er konkretisert i noen sånn helt konkrete spørsmål. Hvordan går det an å kanskje nå dette samfunnsmålet som Norge har om å ha et landsdekkende nett av flyplasser på kanskje en litt mer måte, fornuftig måte. Da. Første funnet er da at det koster ikke så innmari mye å fjerne den kvoten. Man slenger rundt seg dette tallet på 2,5 milliard, men det man glemmer da er at det som kommer til å skje er at Avinor kommer ikke til å la de store arealene stå helt tomme. Det er mulig å tjene og få leieinntekter der. Man kan selge et eller annet annet, eller det, altså det, og det kan man selvfølgelig diskutere hvor mye det er, men et sånt middelalternativ som økonomene har funnet, er da at det kan gi en inntekt på ca. 650 millioner. I tillegg så vil jo da noe av det salget av alkohol og tobakk bli overført til Vinmonopolet og dagligvarerbutikken i Norge, hvor det er avgiftsbelagt. Det er en inntekt til statskassen. Og staten eier Avinor, så på en måte, alt dette her er jo egentlig en del av på en måte, fellesskapets ressurser. Så hvis politikerne vil på en måte, gjøre om det på en litt annen måte, så er det dette egentlig som er på en måte, det store regnskapet som gjelder. Og da er på en, måte, da, en sånn middelløsning er jo da at gapet er egentlig 800 millioner kroner. Og da satt opp litt sånn som økonomene liker å sette opp, som en sånn nifeltstabell i dette tilfellet, så er dette da på en måte middelalternativet. Man kan se for seg andre scenarier, for eksempel hvis, hvis inntektene her blir høyere, og inntektene på polet blir høyere, så vil
Så vi på en måte, staten faktisk går i pluss på det regnskapet ved å fjerne taxfree-ordningen, og det jo da særlig de avgiftene som vi driver der. Men det mer sannsynlige, altså i andre enden så kan det bli over 2 milliarder hvis det blir, men det forutsetter at det nesten ikke brukes eller tjenes noe penger på de samme arealene som i dag brukes i taxfree. Og at nesten ikke noe av liksom, salget overføres til bolig. Så middelalternativet er da 800 millioner. Ok, så hvordan kan vi finne de 800 millionene på? Det er flere måter å finansiere flyplasser på. Det er en del sånn spørsmål som er bestemt der. Altså, en er den som vi hørte om i sted, at politikerne har bestemt at Avinor skal være selvfinansiert. Men det er et politisk spørsmål. Det må ikke være sånn. Hvis man på en måte holder på at det skal være selvfinansiert, så kan Avinor øke inntekt ved å øke de trafikkavgiftene, som jeg også nevnte i sted, eller ved å øke salgsinntektene, eller en kombinasjon av det. Man kan også redusere kostnadene ved å bare slutte å ha alle disse flyplassene rundt omkring i landet. Det er sannsynligvis ikke politisk realistisk, så vi tror ikke det er på en måte, vi tror ikke det kommer til å skje, og vi har primært sett på andre løsninger. Det er også mulig å på en måte overføre noe penger direkte over statsbudsjettet, og en logikk i det vil jo være at hvis staten på grunn av en endring tar inn mer penger i alkoholavgifter for eksempel, så vil det være på en måte en logikk i at noen av de pengene overføres tilbake til Avinor over statsbudsjettet. Det trenger ikke være øremerket, men det kan være en sånn samtidighet som man ofte gjør med sånne type ordninger. Ok, så hvis man ser på det første alternativet, da øke inntektene. Så hvis du da tar bort taxfree og skal ta inn det økte trafikkinntekter, så har da vi fått beregnet at dette vil da være den økningen som vil være nødvendig i Avinors passasjeravgift. Det vil si at billettprisene må øke med mindre enn 100 kroner, altså det er sammenlignbart med den flypassasjeravgiften som allerede er innført, og som, så vidt jeg har fått med meg, gikk helt fint, selv om noen på en måte synes det var veldig vondt og vanskelig, så har ikke det gjort at for eksempel trafikkveksten har blitt veldig mye lavere, eller at det har hatt en veldig sånn omfattende effekt. Så det her er en ganske sånn moderat økning i de avgiftene, og da er det fortsatt innenfor på en måte, Avinors system. En variant av det er jo egentlig å gjøre sånn som Holger foreslo i sted, at man tar og øker flypassasjeravgiften som går via statskassen, men da må Avinor sannsynligvis få de pengene tilbake på en eller annen måte for å kompensere for det. Det kan vi komme litt tilbake. Det er også mulig for Avinor å betale litt mindre tilbake til statskassen. For Avinor har gått med overskudd siden 2004 eller 2005, ja, rundt der. Og til dels ganske store overskudd, men på en måte gått stort sett over en milliard de siste årene. Hvis man tok noe av det, altså det er jo veldig lett å finne de 800 millionene der, eller i hvert fall ta en andel av det. Det alternativet som jeg har sagt litt om er da på en måte de med økte overføring fra staten. Det har en viss logikk ut fra hvis man øker inntektene på avgiftene. Men det kan også ha på en måte en ren sånn distriktspolitisk begrunnelse, for det er jo det som er på en måte grunnen til at vi vil ha disse småflyplassene. Og hvis Stortinget mener det, så kan Stortinget fatte et vedtak som også på statsbudsjettet, som er i tråd med Stortingets vilje. Og det gjør Stortinget hele tiden, og det er de ganske gode på. Det er også mulig å gjøre det ved den ordningen som allerede eksisterer, hvor staten på en måte kjøper en del tjenester av Avinor. Det er en komplisert ordning, men det er i hvert fall en måte hvor staten kjøper eller subsidierer enkelte flyruter, som man mener at det distriktspolitisk sett er viktig å holde liv i. Den ordningen kunne man utvidet og øket, men kunne også faktisk koble det til stimuleringstiltak for å akselerere innføringen av elfly. Det hadde fint vært mulig, og det er jo veldig spennende det som skjer der. Men det kan fort koste penger hvis man skal klare å få det. Men det går an å koble dette her sammen, og det her klarer det norske offentlige systemet å håndtere og finne gode løsninger på, hvis signalene fra Stortinget er riktige. Ok, det tredje funnet er da liksom hva vi vil tjene på det. Det som er litt skuffende er at fjerning av taxfree-avgiften vil ikke redusere trafikkmengden på flyplassen så mye. Det er snakk om noen få prosentpoeng. Og da blir heller ikke klimaeffekten kjempestor, men det blir helt klart en klimaeffekt, for mindre flying blir mindre utslipp. Og det er en ganske enkel sammenheng.
Men for å få på en måte, en stor reduksjon i avgiften, så må du også ha en del andre virkemidler, som for eksempel en flypassasjeravgift. Men det på en måte, den største gevinsten med dette vil jo sannsynligvis være de helsemessige og andre sånn, samfunnsmessige gevinstene knyttet til lavere alkoholforbruk. Og det her er sånn, vanskelig å regne på, men du kan se på en måte hvor stor... det er sannsynligvis et slags overforbruk av alkohol, fordi folk skal liksom makse kvoten sin og kjøpe mer alkohol enn de strengt tatt trenger. Og det går an, det finnes en ganske god forskning på hvor mange, det her høres ganske brutalt ut, men hvor mange alkoholrelaterte dødsfall som oppstår på grunn av en viss mengde økt alkoholomsetning. Og så kan du regne det baklengs også. Og så kan da, økonomen liker da, Finansdepartementet har et eget sånn rundskriv for den statistiske verdien av et liv. Så på en måte, og da kan man lage et sånt tall som viser at det tjener vi milliarder av kroner på, at bare ved at liksom folk, færre mennesker dør av alkoholrelaterte forhold. Man kan også snakke om færre koner som blir banket opp, og færre unge menn som blir dømt for voldsforbrytelser og kostnader på rettsvesen og politiet. Det er ganske mange måter å regne hjem det her på. Da. Vi mener at vi da burde fjerne de kvotene. Vi kan beholde småflyplassene og la forurenser betale. Og det, det bør da primært gjøres på det som øker mest, som er da de langrutene, og det har Holger akkurat snakket om. Hvordan man kan gjøre. Takk for meg. Tusen takk.